Hei, jeg får ganske mye mailer og meldinger på Facebook, på mail og på SMS og Instagram om hva jeg spiser, hva jeg bruker kosttilskudd og så videre og så videre og så videre. Nå har det vært en lang periode der jeg ikke har trent. Jeg har gått fjelltur, jeg har gått tur, jeg har ikke løftet i vekt, jeg har ikke drevet med hjemmetrening. Men jeg skal ta igjennom, jeg skal ta og servere dere litt av hva jeg bruker selv av kosttilskudd. Når det gjelder proteinpulver, så selv, dette er tilskudd som koster en celle. Da bruker jeg veganprotein, planteprotein og et type erteprotein. Det er det jeg bruker proteinpulver. Jeg reagerer negativt på melk. Ikke nødvendigvis bare laktose, men produkter som kommer fra whey, altså melk, myse, det reagerer magen min dårlig på. Jeg blir oppblåst og får luft i magen og sånn og sånn. Derfor bruker jeg planteprotein. En av favorittene mine er hempprotein. Jeg kan vise deg et utvalg av vare. AAKG, det er en blanding, en spesiell type arginin. Det er kanskje et av de produktene som gir meg mest pump og trøkk, blodgjennomstrømning på trening. Helt sinnssykt godt produkt. Kreabolik, fantastisk. Tre forskjellige typer kreatin oppi en og samme boks. Det er noe som jeg gjerne tar en tablett morgen og kvelds, sammen med gjerne et par førtrening og to-tre ettertrening. Og spesielt hvis det er en pre-workout som ikke inneholder kreatin, så bruker jeg den i hvert fall. DNS holder på å utvikle en egen serie, har jeg fått beskjed om. Men per nå, så er det Amino EAA for Lump. Den også blir solgt på Kostein. 9 essensielle aminosyre, veldig bra å bruke førtrening, undertrening, ettertrening, alltid egentlig. Poenget med fri aminosyre, da sier man for eksempel glutaminsyre, det er ikke fri form, men L-glutamin, det er en fri form som blir tatt opp raskere på blodbanen. Blir tatt opp i blodet veldig mye raskere. Det er veldig viktig for å ikke bryte ned kroppen for å være anabole hele veien, så hvis du skal gå ned i vekt, så er det genialt. Videre, dette er kanskje sånn lifehacks, men her, jeg har kjøpt en sånn lite skrin på Klaas Olsson, jeg. Her har jeg en krabolik, beta-karoten, en fatburner, omega-3, dietkick, vitamin og mineral, tesbolan, omega-3. I gamle dager så hadde jeg ikke et sånn et skrueskrin. For meg så er det en grei måte å gjøre det på. Samtidig så har jeg en del av produktene stilt ut her, sånn dietkicken som kan adressere og se hvor de kommer ifra. Dietkick, det er noe jeg bare bruker i perioder, jeg går ikke på det hele veien, men gjerne til frokost, en tablett eller to. Og spesielt hvis jeg skal ut og trene, eller skal drive med en fysisk aktivitet. Her har du multivitamin og mineral fra DNS, daglig. Tesbolan inneholder en veldig rå adaptogen urt, det heter maca. Anbefaler dere å prøve det. ZMA, zink, magnesium, B6, veldig bra å ta før du går til sengs. Hjelper å restituere sentralnervesystemet. Mange sier de får en bedre søvnkvalitet og dypere REM-søvn og mer drømmer. Det er bra. Fettblokker, det er ikke noe jeg bruker. CLA, det er ikke noe jeg heller veldig bruker ofte, men når jeg tar CLA så er det om morgenen. Og poenget er at det viser at du må opp i 3-4 gram pluss for å ha effekt av det. Omega-3, ekstremt viktig. I hvert fall hvis du ikke får i deg nok sunne fettsyre, sånn som feite fisk, visse frø, nøtter. Hvis vi spiser veldig strikt, så er det vanskelig å få gi oss nok sunt fett. Kreabolik, nei, kreabilder, kreatin magna power. Vitamin D, det har jeg brukt nå litt på vinteren. Hjelper når du ikke får så mye sol, og hvis du får en mangel på D-vitamin, så kan det gå ut over humør og veldig mye annet. C-vitamin, det bruker jeg daglig, 1000 milligram. Så selv så tilbereder jeg, så gjør jeg sånn som dette, jeg har tatt et eggeglas. Og så har jeg på en måte lagt doseringen klar for morgenen. Det er vitamin og mineral. Omega-3, beta-karoten, vitamin D3, ja, stort sett de produktene som jeg viste deg her nå. Sammen så pleier jeg også å gjøre med disse shakerene, når det gjelder pre-workout, så pleier jeg å blande pre-workouten min med BCAA, eventuelt EAA, med L-arginin, eller denne typen arginin. Kanskje litt kreabolik. Jeg lager meg en shaker, sånn som dette.
Og så lager jeg opp gjerne 5-10 stykk, så står de, så kan de ta en hver dag, så jeg slipper å stå her og grapse hver gang jeg trener. Nå er jeg jo ingen trening, og selv så bruker jeg egentlig ingen, lite kosttilskudd. Jeg bruker vitamin, mineral, omega 3, kanskje en proteinshake. Men for meg så har jeg benyttet denne perioden til å ta litt treningsfri, til å slippe opp litt på kosten, og egentlig på en måte kjenne at jeg bare restituerer meg og spiser litt mindre protein og er litt friere. Og når treningssenterne åpner igjen, så er jeg veldig motivert og full av energi for det. Videre skal jeg ta med en liten ting som jeg selv gjør. Jeg lager meg sånne flasker, og der kan det være oppi sitron. Jeg bruker grønn te. Jeg bruker ingefær. Og jeg bruker gurkemeie. Det er noe som på en måte, grønn te koker jeg opp, og så tilsetter de andre tingene. Gjerne sitron, ingefær, kanskje C-vitamin, gurkemeie, masse ulike produkter som skal være bra for kroppen. Betennelsedempende, helende, rensende. Så blander jeg opp, og så i perioder, ikke hver dag, så drikker jeg, lager jeg opp 2 flasker, og så har jeg 2 dager jeg drikker det. Et tips nå, i disse tiderne, så har jeg kjørt fasting i kortere perioder, en sånn type 2 dager fasting, og spist i en uke, 2 dager fasting. Det som er skummelt med å gjøre det, det er at du kan lett ødelegge forbrenningen med å gjøre av og på, av og på. Men akkurat nå så er jeg på fasting, og i dag faste i første døgnet, og jeg skal ha 2 døgn til, tenker jeg. Og det gjør jeg kun. Det har ingenting med vekt å gå ned i vekt å gjøre. Det har en del med at jeg har litt betennelse rundt i kroppen, litt irritasjon, jeg reagerer på noen matvarer. Og når jeg kjører fasting, så har jeg skjønt selv at jeg får veldig mye energi, blir klare, og jeg mener betennelsene og problemer med magen og så videre forsvinner. Så fra at jeg la ut den faste videoen, det må ikke misforstås, det er ikke for å gå ned i vekt, det er ikke en oppfordring til slanking eller whatsoever. Veldig mange spurte hvor mye gikk du ned i vekt, jeg har fått 100 mailer på det. Jeg gikk ned 10 kilo, men det var helt uinteressant. Det gikk ikke opp igjen kort tid etterpå når jeg begynte å spise. Mye av det er bare væsker som slipper, når ikke kroppen har noe salt eller ting som binder væsker. Så har du noen utfordringer eller problem, snakk med legen din og snakk med ham om du skal prøve fasting en periode eller intermittent fasting. Det er at du spiser en periode, for eksempel 4, 6 eller 8 timer i løpet av et døgn, og så faster du det resterende. Jeg har gjort det, for meg så sitter jeg igjen med at 16 timer mat, der jeg har tilgang på mat, for eksempel fra klokka 2 til 8, og resten av døgnet faster jeg. Så da blir det 6-18. For meg så synes jeg det er en fantastisk måte. Og hvertfall når jeg ikke skal bygge muskler, eller prøve å bli svær eller sterk eller ingenting. Men det gjør det veldig enkelt i hverdagen, og mye billigere. Uansett, folkens, lykke til! Og så håper jeg at det er bare en uke, 2-3 til maks, før vi kan kjøre på treningssentrene. Og imens, sjekk ut kost1.no, for der er det sinnssykt gode priser. Og disse produktene er levert av kost1.no.